tunnelen, vet du, til Centric søker nå om godkjenning I beslutningsforum for en veldig aggressiv brystkreft. Hva har du å si til det? Det det at Tecentriq jo da godkjent for småcellelungekreft og blærekreft, og jeg kan ikke fatte og begripe at vi må godkjenne dette for nye grupper til enhver tid. Jeg forstår ikke hvorfor det ikke kan brukes på alle krefttyper når det tatt og innført I Norge til bruk. Og disse jentene som da har metastatisk brystkreft, trippelnegativ brystkreft, har ikke tid å vente på at de høye herrer som skal bestemme dette her, bestemmer seg for at det kan brukes for dem også. Når et legemiddel innført, og det forskning på at dette positivt for denne gruppen, så har vi ingen tid å miste. Dette gir det jo 100, minst 100 brystkreftpasienter per år. Hvor alvorlig vil du si at det nå kan gå opp mot 6 og kanskje et år før de får tilgang? Da tror jeg at det noen som mister livet, og det ikke greit. Og jeg tenker at vi kan ikke begynne å tenke på at det 100 stykker, eller 1000 stykker, eller det 10.000 stykker. Et menneskeliv et menneskeliv, og vi kan ikke si at det ene bedre verdt enn det andre.